God dag, god dag, god dag. Og ikke minst, velkommen til en ny video. I forrige video sa jeg at jeg skulle lage en ny video, som jo er den her, om de nye G3-packsene til Sims. Det er ikke så veldig mye da, det er to packs. Og spesielt en av dem er jo sånn som du blir litt både våt nedover ryggen av og blir litt slevjet av i munnen. Så det gleder jeg meg veldig til. Så akkurat nå har jeg på meg den nye døffelen til Sims. Så vi kan ta og se på det. Og husk, jeg får ofte mye spørsmål når ting kommer på lager og når det er tilgjengelig. Spesielt nå når jeg har lagt ut noen videoer om packs, for det er litt sånn forsinket jeg har sett. Men i beskrivelsene under alle videoene mine så ligger det oppdaterte prislinker og ikke minst lagerstatus til hovedlagret til Flyfish. Men husk alltid på at selv om Flyfish ikke har noe på lager, så kan det bety at butikkene har det på lager. Så da må man bare gjøre litt research. Men jeg er uansett veldig glad for alle tilbakemeldinger, så takk for det. Men da gønner vi på, så vi starter med det jeg har på ryggen her. Etter hvert så skal vi se på den sekken her, som bare er halleluja. Men vi starter litt rolig og litt kjedelig, så vi tar døffelen først. Det er rett og slett, nå husker jeg ikke hvor stor han var, men jeg tror det var 70 liter. Se hva for sånn ut. Jeg blir jo puttet på skjermen her hvis jeg sier feil. Men det er rett og slett en sånn bunnsolid, kaller jeg båttype bag eller reisebag, som er laget i et vanvittig kraftig stoff. Har avtabbare ryggseler, så du kan bruke den som vanlig bag, eller du kan bruke den som en slags ryggsekk når du reiser. Har kompresjonstraps, alle de tingene du forventer fra en sånn skikkelig high-end bag. I tillegg på de bagene her, så ser du litt sånn hvordan formen til den er, så den vil jo ligge veldig godt hvis du slenger den i båten eller noe sånt. Som jeg sa, stoffet her tåler jævlig mye, det er jeg helt sikker på. Du har lomma på siden der, bare sånn lite at det passer eller noe sånt hvis du er ute og reiser. Så har jeg den glidelåsen som du ser på en del av packsene, som er veldig kraftig og veldig, veldig god, og ikke minst lett å bruke. Inni den så er det et stort hovedrom, og så har du, se om jeg klarer å vise, det ligger sånn, uproft, men det ligger en sånn løs mesh-lomma inni, så det er ganske romslig hvor du får sortert de sånne essentials som ikke kan ligge la med alt de som ligger ellers. I tillegg er det sånn liggeunderlagstoff i bunn på den som beskytter ting der hvis du kaster det ifra deg. Så det er gjennomtenkt, god, ganske kostbar bag, men hvis du trenger noe skikkelig bunnsolid og vanntett på den sizen her til å dra seg med deg, så er det her faktisk helt konge. Kommer vi til det aller feteste, og det er den nye G3-sekken. Dette er faktisk det råeste sekken jeg har sett Sims har laget noen gang. Nå skal det sies, jeg har ikke brukt den. Jeg har kun suttet og fiklet og sleiket på den i cirka et halvår nå. Men den tikker av nesten alle boksene jeg har for en ordentlig fiskeryggsekk. Det aller viktigste spør du meg på den, er at den er laget i rett størrelse. Sims oppgir den her til å være 50 liter, og det tror jeg stemmer veldig, veldig godt. Det er ikke alltid Sims synes jeg er like flink til å oppgi størrelse på ting, men 50 liter på den her stemmer veldig godt. Og den er rolltopp, som gjør at du kan tilpasse den fra si 30 liter opp til 50 liter, som er helt genialt. Ganske lett i vekt også. Og den har en del features. For det første er den jo helt vanntett, rolltopp og veldig, veldig kraftig stoff. Jeg liker også fargen, det passer godt inn. Så hvis vi ser litt på utsiden av den, så vil du se at det er ganske enkle, gode bæreseler. Ikke noen fiksfakserier der, med litt sånn dockingstasjon og flypatch og de der tingene som er på stort sett alle Sims-sekker. Gode ryggplater med litt sånn innfreste saker her, som gjør at du får i hvert fall litt airflow, så du ikke blir så steikesvett. Veldig kraftig og godt hoftebelte, med litt festepunkt i. Så sånn som på den siden her, så har du webbing til for eksempel peang, eller kniv, eller vannflasker med karabinkrok, eller noe sånt. Og på andre siden har du en sånn lite nettinglomma, og litt festepunkt der. Hoftebelte og avtagbart, som er essensielt i min verden. For jeg bruker ikke hoftebelte, hvis så fremst ikke skal gå et stykke da. Så vil du se at sidelommen er blitt steikeflott. Så det her er kraftige, gode sidelommer, hvor du får plass til for eksempel en sånn 1 liters vannflaske uten problem.
Og her har jeg ikke prøvd, men jeg tipper at jeg klarte å stoppe i hvert fall 2-3 stangtuber nedi hver sånn. Og så har du festepunktet her oppe, for eksempel hvis du kjøper eller noen slags strekk eller et eller annet her, så du kan feste ting. Så veldig gode, romslige sidelommer. Og dem er jo selvfølgelig på begge siden. Så kommer du kanskje til det som skiller den her litt fra en del andre typer som er vanntette sekker. For vanntette sekker er ofte jævlig simpel. Det er et stort hovedrom, og det er stort sett det, eventuelt et lite rom i front. Problemet er at veldig ofte, det du trenger, det ligger nederst i sekken, og så finner du ikke det, og så må du dra ut alt. Det er løst på denne her. For her har de laget et romsliv, og veldig godt hovedrom på her, som ekspanderer sånn cirka så mye ut av selve sekken, så her får du plass til mye. Du vil også se at de har puttet sånn her dollywebbing opp her, så hvis du har for eksempel en pack, så kan du feste på karabinkroker og henge den på her. Du kan feste på noen strekk her og lage noen webbing til å putte våte ting, for eksempel. Mange muligheter til å tilpasse det sånn som du vil. Inni rommet her så vil du se at det er en stor mesh-lomme her til å putte ting med glidelås. Samme har du her, og så har du, skal vi se, noen lommer her og her, i tillegg til at det er god plass inni her. Så her kan du putte alt av småting som du måtte trenge ganske kjapt. Om det var bilnøkler, snusbokser, mobil, kamera, you name it. Helt heisegenialt. Det man skal være obs på er at lomma her er regntett, eller vannavisende, som man sier. For det er ikke en helt vanntett glidelås. Men den er vanntett nok til å håndtere regnvær. Men går du på snørra og havner på bunnen i elva, så vil det kunne komme litt vann inni her. Men selve hovedrommet er 100% vanntett. Så vil du se at de har laget en sånn lite hold her, som går ut her nede. Det er jo for de amerikanske hovene med langt skaft. Men der går det også an til å stoppe litt andre ting hvis man ønsker det. Kommer vi til selve hovedrommet, og der er vel kanskje den eneste tingen som er litt irriterende. Nå, det her er vareprøve, så det er noe som kan bli forbedret selvfølgelig. Men jeg synes den klipsen her er litt sånn her, for det er en sånn, hva er det? Det er en sånn liten stramming her oppe, som du ser. Og den synes jeg kan være litt sånn kuken og forløst. Det er ikke noe kjempestort problem, men den kan jo være litt sånn... Litt sånn trang, synes jeg. Men det er jo en vanlig sak. Og man trenger ikke å bruke den heller. Så er det bare å åpne hovedrommet. Sånn. Så har du to måter å lukke den på. Det ene er å lukke den på siden her, sånn, sånn som jeg har gjort. Eller så kan du bare lukke den her oppe, sånn. Det bestemmer man selv. Inni selve sekken. Jeg bare tømmer den for mye skitt her, ikke du? Ja, det må jeg jo si. Litt sånn som på Dry Creek Packsa. Så har jeg laget en flate bunn. Det er helt fantastisk. Du kan sette den fra deg og bare ha den på siden av deg og stekke neven nedi uten at sekken ramler over. Helt genialt. Her ser du jo litt størrelsen når den er helt ute. Så det er en ganske romslig sekk. Men den er lett i vekt. Og han blir jo, som sagt, veldig liten hvis du pakker den sammen. Så her får du jo både en stor og en liten sekkhet. Inni sekken. Er jeg nødde? Inni sekken. Så er det jo, jeg tror godt du klarer å se her, men det er jo primært et stort vanntett rom. Men, i tillegg til det, så har du, skal vi se om jeg klarer å vise det. Så har det en ganske romslig lomma. Den er på størrelse med en stor iPad, hvis jeg sier det noe. Og det er to rom i den. Så et på en måte åpent rom, hvor du kan hive ting i. Og så har du et mesh-rom, som er det du ser her, hvor du kan hive litt sånne essentials i da. Så med andre ord så har du jo et stort hovedrom, og så har du et litt lite sånn iPad-aktig størrelse rom inne i sekken, som har to rom i seg, et med glidelås. Og så har du det ytterrommet her, i tillegg til sidelommet. Så det her er utvilsomt min neste fiskesekk. Helt fantastisk. Så den virker vanvittig bra. Og jeg har ikke testet det stoffet her, men det bare, det kjennes quality ut. Og det er rett og slett de nye G3-packsene. Så jeg er veldig gira, spesielt på sekken. Duffelbaggen gjør meg ikke våt ned over ryggen. Men når jeg så den sekken der i tegningen, og jeg fikk den i hendene, så ble jeg jævlig gira. Så den anbefaler alle å sjekke ut hvis du trenger en ordentlig sekk, hvor du får plass til alt. Hvis jeg tar som eksempel, så tipper jeg at jeg får kaffekjele, primus,
helt skift med klær. Jeg tipper jeg kan stoppe vadere og sko nedi og gå inn i skauen en plass og fortsatt ha plass til overs. Og trenger man en liten sekk, så er det bare å brette den mer sammen. Helt genialt. Så test den ut. Sjekk linkene under videoen. Der er det litt mer info, litt pris og litt sånne godsaker. Og så ses vi jo faktisk i neste video.